fontans inside of the road. Så nå vil den bytte et kamskaft. For Toyota hadde ikke den, og jeg dro av gårde før jeg rakk å si noe. Og det er ingen dyre reparasjoner siden av veien. Det er transportere bilen. Enten så blir det reparasjon på reparasjon på reparasjon, og ikke ha penger til transport. Og bilen, for det er så mye problemer med. Så transportere bilen til Korat, så fikser han opp sånn noenlunde går, selger den. Så 1200 baht er greit nok, men da bør bilen gå til Korat. Men det som jeg sier, det er så mye problemer med den. Så det, men det er limiten nå. Hvis ikke det går med det, så er det transportbil, tauevogn. Nå har jeg bare 3-4-5% igjen på batteriet her. Men ja, det er vanskelig at det er utrolig at de har så vanskelig for å skjønne på det. So hard to understand, do not use much money on the roadside repairs. Then get the car transported to people you can trust. If they fuck things up more here, how the hell do you get back here and